Kjære Jesus, du sa en gang at mennesket lever ikke av brød alene, men av hvert ord som går ut av Guds munn. Vil du la et ord gå ut til oss i kveld, så vår udødelige sjel får noe å leve av? Og vil du sørge for at vi får litt alle sammen? Amen. I Markus 4:26-29 leser vi, og han sa: «Med Guds rike har det seg således som når et menneske kaster sæden i jorden og sover og står opp natt og dag, og sæden spirer fram og blir høy uten at han selv vet av det. Av seg selv bærer jorden grøde, først strå, så aks, så fullt korn i akse. Men når grøden er moden, sender han straks sigden ut, fordi høsten er for hånden.» Da Jesus begynte å fortelle sine lignelser, sa han at det var Guds rikes hemmeligheter han ville avsløre. Her i denne lignelse finner vi sikkert en av de dypeste hemmeligheter, for her taler han om selve livets, Guds livets, hemmelighet. Og det er særlig tre hemmeligheter ved Guds livet han her avslører. For det første, dets iboende kraft av seg selv. For det annet, det stille og ubemerkede vekst, uten at han selv vet av det. For det tredje, det sikre modning mot høst. Synes ikke dere også det påfallende, hvor lite det finnes iblant oss av glad og takkende kristendom? De fleste av oss er enten bedrøvet eller grå, hverdagsgrå, uten sorg og uten glede. Det er så sjelden å treffe noen av disse sollyse overskuddsmennesker som Bibelen regner med. Jeg har tenkt meget på dette, også av den grunn at jeg ser jo hvor denne vår vanlige, uglade kristendom er lite smittsom. Eller hvordan har dere det, kjære venner? Har menneskene lett for å bli omvendt i eders nærhet? Fører dere noen til Jesus der de lever og arbeider? Det står jo noe i Bibelen om at vi skulle være menneskefiskere. Jeg kjenner en del kristne som får noen med til himmelen rett som det er. Og det merkelige er, jeg synes ikke de anstrenger seg heller. Og jeg kommer til det at disse kristne overskuddsmennesker eier en hemmelighet, og denne deres hemmelighet henger sikkert nøye sammen med den hemmelighet som Jesus taler om her i vår lignelse. Han uttrykker den så: av seg selv bærer jorden grøde. Disse kristne har sikkert fått øye på det Jesus mener med «av seg selv». De har fått se inn i evangeliets hemmelighet, at Kristi forsoning av seg selv virker alt det som gjør et menneske til en kristen, og ikke bare det, men også alt det som en kristen daglig skal være og gjøre. Så vidt jeg skjønner, er det dette som fyller disse mennesker hver dag med glede og takk og lykkelig aktivitet. For mange av oss er dette en lukket hemmelighet. Kristenlivet er sikkert for de fleste av oss en daglig anstrengelse. Vi skal det og vi skal det, vi skal lese, vi skal be, vi skal tro, vi skal elske, vi skal arbeide, vi skal tjene, vi skal forsake og vi skal lide. Og så glemmer vi at livet med Gud ikke beror på det vi gjør, men på det Gud gjør med oss. Vår tro er ikke en kraftanspennelse, hvormed vi daglig trekker syndernes forlatelse ned over oss. Nei, troen er først og fremst dette at vi ligger stille under vår frelsers behandling. Jeg har ofte spurt meg selv, hva er det største og herligste ved å være et Guds barn? Og jeg svarer,
Det største og herligste for meg, det at jeg har en venn som ikke venter noe mer av meg noen dag i hele mitt liv, enn at jeg skal komme og fortelle ham oppriktig hvor dårlig det går for meg å være en kristen. Nå ble du sikkert skuffet. Har du ikke funnet noe bedre? Og du spør deg selv, kan det bli noe kristenliv, noen vekst og helliggjørelse av dette? Men da glemmer du Jesu ord av seg selv. Av seg selv har Jesu forsoning den betydning for meg, at jeg ikke behøver mer enn å komme og fortelle ham hver dag hvor dårlig det går for meg. Så lenge jeg gjør det, lever jeg i en permanent syndernes forlatelse, sier Bibelen. For av seg selv har Kristi forsoning den betydning for meg, at ingen av mine daglige synder og forsømmelser blir tilregnet meg, fordi de en gang ble tilregnet ham. Synes du ikke det gir grunn til å være litt glad og takknemlig? Hver dag. La både Gud og mennesker høre at det går et glad menneske på jorden. Av seg selv bærer jorden grøde. Først strå, så aks, så fullt korn i akset. Du spurte om vekst og helliggjørelse. Her kommer det. Hør nå disse Jesu ord, du som frykter nesten hver dag at det ikke er noen vekst og fremgang i ditt kristenliv. Glem heller ikke Pauli ord. Kristus lever i meg. Det borger for vekst og fremgang. Du har fått mer enn du til daglig tenker over. Du bærer på et liv som lever og arbeider i deg av seg selv, og som alt liv uten pause. Se på kornet som spirer. Det er et oppbyggelig syn når du har oppfattet med denne lignelse. Med det samme kornet titter opp av jorden, er det ikke lett å se hva slags korn det er, om det er hvete eller rug, bygg eller havre. Men kornet selv vet det, både hva det er og hva det skal bli. Den skjulte livskraft arbeider natt og dag og utnytter alt, jord og gjødsel, sol og lys, luft og vann, med det ene mål å få det fullmodne korn ferdig. Av seg selv utfører livskraften dette. Men du har fått verdens sterkeste livskraft, Jesus Kristus, inn i sentrum av ditt menneske. Der er han ustanselig virksom. I livets skjulte verksted arbeides uten opphør. Hva gjør han der inne? Han helliggjør deg. Hva vil det si? Vi kan samle det i to ting. For det første holder han på å sprenge deg løs fra synden. Det synes du ofte ser håpløst ut, men ikke han. Atombomben har imponert og skremt oss alle ved sin fenomenale sprengkraft. Men det er allikevel småtterier sammenlignet med den sprengkraft som du har mottatt. Kristi oppstandelseskraft, som sprengte død og grav, skal også sprenge deg løs fra synden. Han som begynte den gode gjerning i deg, han vil selv fullføre den inntil Jesu Kristi dag. Han gir seg ikke før han har sprengt den siste rest av syndens gift ut av din sjel og din kropp. Og glem nå ikke det han i dag forteller deg. Av seg selv gjør han alt dette. Du tror at det er du som med din bønn og din anger og din viljesanspennelse beveger ham til å hjelpe deg. Men nei, din bønn og din anger og din vilje er jo virkninger av det som Kristus alt har gjort for deg
og i deg. Det står jo skrevet med klare ord. Han er den som virker i dere både å ville og å virke til sitt velbehag. Så kommer vi til en annen del av hans helliggjørende gjerning i deg. Han arbeider ikke bare negativt på å få deg løs fra synden, men også positivt på å forme deg til likhet med Guds sønn. Så Kristus skal vinne skikkelse i deg, som Paulus uttrykker. Du synes ikke du ligner ham meget ennå, men bli ikke mismodig. Det at du har begynt å se ulikheten, er den første frukt av den kraft som virker i deg. Denne ulikhet piner deg. Det er godt. Det er en enda bedre frukt. Men hør nå. Av seg selv skal han fullføre verket, inntil du står lytefri for hans åsyn i fryd, sier Bibelen. Dette gir stillhet og støhet i helliggjørelsen. Dette er helliggjørelsens evangelium. Men skal jeg da intet gjøre, spør du? Jo, det skal du. Bibelen sier at du skal arbeide på din frelse med frykt og beven. Og hvor består det? Jo, du skal arbeide på at Kristus får arbeide i fred på deg. Du skal sørge for at han får komme til med sin sprengkraft. Du skal sørge for at kraftledningen ikke forstyrres eller avbrytes. Og merk deg apostelens ord, med frykt og beven. Merk også hans overraskende begrunnelse. For Gud er den som virker i eder. Det er jo nøyaktig samme tanke som vi har funnet her i denne Jesu lignelse. Fordi hele min frelse er avhengig av det Gud gjør, og fordi jeg ikke kan gjøre noe positivt til min frelse, men bare det negative å forstyrre og forhindre ham, som av seg selv virker hele frelsen. Derfor skal jeg med frykt og beven sørge for at hans krefter får uhindret adgang til å virke min frelse, dag for dag. Det er altså kraftledningene jeg har ansvar for. Ikke så at jeg kan lage dem, eller sette dem opp, men jeg kan forstyrre og ødelegge deres virkninger på meg. Og ledningene, det er jo nådens midler. Først dåpen. Og den kan jeg ikke ødelegge. Jeg kan nok lage forstyrrelse, hvis jeg for eksempel går bort og døper meg om igjen. Men ikke engang det kan ødelegge barnedåpens guddommelige krafttilførsel. Jeg kan også bryte dåpens pakt og vende meg bort fra min barndoms tro og min barndoms Gud. Men kraftledningen kan jeg ikke bryte. Bare kontakten i mitt hjerte. Og ved omvendelse og tro setter Gud kontakten i orden igjen, og dermed strømmer Guds kraft på ny inn i hjertet og skaper nytt liv. Den annen kraftledning er ordet. Men vi har lett for å misforstå dette. Ordet blir mer strengelse for oss enn en tilførsel av kraft. Nå ja, det skader ikke at vi lærer vår avmakt å kjenne, også i bruken av Guds ord. Men bli ikke motløs under din lesning. Av seg selv virker ordet så lenge du bruker det i oppriktig erkjennelse av din egen avmakt. Glem ikke Jesu ord. Hellige dem i sannheten. Ditt ord er sannhet. Altså, hver gang du leser i Bibelen, er det Gud som gjør noe med deg. Han helliger deg, sier Jesus.
Den tredje kraftledning er nadverden. Den er det største mysterium i livet med Gud. I nadverden går kraftvirkningen dypere ned i oss enn ved ordet. Ordets virkning er avhengig av at jeg oppfatter og forstår det jeg leser eller hører. Men i nadverden går Guds nådevirkning så dypt at hverken min forstand eller min følelse kan følge med. Når du går til alters, så takk Gud, fordi Kristi legeme og blod av seg selv virker det i deg, som Herren selv bestemte ved innstiftelsen. Skjønt du ikke forstår det. Kanskje heller ikke føler noe særlig under altergangen. Den fjerde kraftledningen er bønnen. Og så her har vi lett for å misforstå. Så bønnen blir en kraftanstrengelse, i stedet for en krafttilførsel. Da glemmer vi at vår himmelske far av seg selv vil bønnhøre oss. Vår bønn skal ikke bevege Gud til å gi. Gud vil selv gi. Og vår bønn er bare det middel hvor vi åpner oss så Gud kan få overbrakt oss sine gaver. Ja, endog vår bønn er en gave fra Gud. Den er jo virket av bønnens ånd. Får vi øye på dette, da blir bønnen mer hvile enn anstrengelse, og da slår den over i takk og lovprisning. Den femte kraftledning er de hellige samfunn. Også det har en livshemmelighet og en livskraft i seg. De hellige samfunn er den beste luft og åndig for vårt nye liv. Som solen av seg selv gjør deg brun og frisk, så sant den får skinne på deg. Slik virker de hellige samfunn en kristelig sunnhet og aktivitet, som den lyse himmel og den mørke jord venter av deg. Denne lignelse taler også om gudslivets stille og ubemerkede vekst. Her rører vi ved et vanskelig kapittel. Tanken på den åndelige vekst gjør deg nesten alltid urolig. Du kan ikke finne noen vekst og fremgang. Nok vet du at det ikke er din vekst som gjør deg til et Guds barn. Men du frykter for å misbruke Guds nåde, for du synes at det går tilbake med ditt indre liv. Du kjenner mindre villighet til å offre tid og makelighet og penger, mindre selvfornektelse i det daglige, mindre trang til Gud og hans venner, mindre mot til å bekjenne din tro, mindre smerte over synden. Og når du ser dette, er du ofte redd for at det indre liv holder på å ebbe ut. Det er deg Jesus i dag vil si en hemmelighet gjennom denne lignelse. En hemmelighet om veksten. Sæden vokser uten at han selv vet av det, sier Jesus. Se på trærne om høsten. Bladene faller ett for ett, inntil treet står der ganske bart. Kom det noen fra syden her opp og så det for første gang, ville han visst spørre, men dør alle disse trærne her nord om høsten? Du ville jo svare ham, vent bare til våren, så skal du få se at dette ikke er døden, men livet som fornyer seg med nye, friske, grønne blader. Gud lar ofte vårt bladgehang falle av oss. Det er tungt for oss å se på, for vi elsker våre blader.
vår anger, vår sorg, vår tro, vårt hellige liv i det hele. Men husk at vårt liv kommer ikke fra bladene, men fra stammen, Kristus, det sanne vintre. Det du opplever er ikke død, men liv. Ikke tilbakegang, men vekst. Han holder på å sette deg over fra melk på fast føde. Uten at du selv vet av det, har du vokset i erkjennelse av deg selv, av ditt onde hjerte, av dine indre, av din hjelpeløshet. Du har fått bruk for korset og blodet på en annen måte enn før, og er langt mer avhengig av Gud. Mindre høyrøstet og mer saktmodig overfor menneskene. Du akter de andre høyere enn deg selv. Bunyan forteller om Kristine og Enfoldig, at de på sin vandring kom til et hus hvor de skulle skifte klær. Klærne hang ferdig, og de var nøyaktig like. Men da de hadde fått dem på, kunne Kristine ikke bli trett av å beundre Enfoldig. Hun var blitt så vakker i sin nye drakt. Men sin egen drakt kunne Kristine ikke få til å sitte bra. Det var ydmykhetsdrakten de begge hadde fått på. Den tar seg alltid godt ut på de andre, aldri på en selv. Og så står det til slutt i vår tekst: når sæden er moden, sender han straks signen. Straks. Det forteller oss at han venter. Og mens han venter, påskynder han modningen. Bli derfor ikke bange om været skifter. Vi vil nok helst ha sol og medgang. Men enhver bonde vet jo at hvis det blir for mye sol, så blir kornet lett i toppen. Derfor sender Herren både sol og regn over sin åker. Også vind og storm gjør godt, sier bonden. Ikke bare for modningen, det styrker strå, så det kan bære det tunge aks uten å legge seg. Av og til sender han også lyn og torden. Du husker vi har noe vi kaller kornmod. En tordenluft med lummer hete, så vi puster tungt både natt og dag. Da liker bonden seg. I denne elektrisk ladede luft modnes kornet særlig godt, og vel å merke, da får det en vitaminrikdom som aldri ellers. Min bror og søster, du som befinner deg midt i motgangens og trengselens hårde vær nå, bli ikke motløs. Det skjer noe stort og fruktbart i ditt innvortes menneske. De Guds barn som er modnet gjennom ytre og indre trengsel, er kjære for Gud og uunnværlige i venneflokken. Meg tykkes at jeg ser hvor Gud seg fryder, når Jesus stridsmenn mer igjennom bryder, at det kan ende få med deres plage, og hver sin krone må av Jesus tage. Amen.